bare lurer på en ting. Har du noen gang følt at du har kommet til kort på et jobbintervju? Nei. Nei, ja, men det er han her. Yeah! Hei. Hei. Erling, og snakke nummer med deg. Ja, flott det. Kjempefint. Kjempefint. Hei. Erling, hei. Jeg har ikke fått det CV-en din. Så jeg kommer til å sikkert til å stille deg noen spørsmål som du da allerede har svart. Som kanskje står i CV-en din. Det får du bare bære over med meg. Ja, jeg kan jo kanskje starte litt. Altså, jeg har jobbet tidligere som IT-sjef, et firma med 30 ansatte. Mm. Et dansk firma som heter IMS Consulting and Internet Solutions. Hvor vi hadde fokus på utvikling av moderne intranett, altså internettløsninger. Mm. Men etter hvert så gikk det firma til Dundas! Da. Så det var litt leit, men jeg skal ikke legge skjul på at jeg kan jo velge og vrake jobber, sånn som det er nå. Så jeg bare lurte på om du kunne fortelle litt om hvordan det er i din avdeling. For du jobber som IT-konsulent, gjør du ikke det? Nei, selskapet vårt er jo veldig mye knyttet opp mot IT og IT-konsulentvirksomhet. Mm-hmm. Og det vi styrer med, det er to forskjellige områder vi jobber med. Det ene er det som kalles e-business, og noe som kalles e-systems. Mm-hmm. Og vår virksomhet, den er knyttet opp mot konsulentvirksomhet primært på det. Ja. Du, kan jeg få ta et lite avbrud, så kommer jeg tilbake? Hva sier du? Kan jeg få ta et lite avbrud, så kommer jeg tilbake? Et lite avbrud? Ja, det er greit. Kommer straks tilbake. Ja. Bare la det til jeg.